riktig god mandag og velkommen til Økonomi Nyhetene her hos oss i Finansavisen. Mitt navn Marius Lorentzen. Jeg på Smestadammen i Oslo på denne 16. september. Trygve Hegnar på plass i studio i det folk lurer på om batterikjempen Northvolt kommer til å overleve. Om det blir noe av Hegnars batterifabrikk. Og like før altså der rentemøte Bonanza fra og med onsdag får vi si, både med den amerikanske, britiske og ikke minst norske sentralbanken som kommer med beslutninger på rekke og rad. Og vi sparker i gang uken da etter en helg der det altså ble løst en skudd på Trumps golfbane i West Palm Beach i Florida i det FBI mener altså var et nytt attentatforsøk. Vi ser også i markedet i dag at aksjene til REC Silicon suser opp på meldingen om at den første utleveringen av polysilisium fra Moses Lake-anlegget nå skal være rett rundt hjørnet i midten av oktober etter enda en liten forsinkelse. Det er uklart når selskapet kommer til kommersiell skala, skriver de selv i en melding. Husk at det da er en telefonkonferanse med ledelsen nå klokken 17 i ettermiddag norsk tid. Aksjen i Crayon den stiger kraftig i dag også, mens REC altså opp litt over 20% stiger Crayon softprogramvareselskapet altså. Opp rundt 15%, og det skjer etter en artikkel i Bloomberg om at det skal være et mulig oppkjøp på gang da, med sveitsiske Software One. De ligger imidlertid flatt på sveitsbørsen i dag, mens Crayon altså stiger tosiffret. Ellers er det verdt å merke seg at dagligvarekjeden Oda sin virksomhet i Sverige Mathem har søkt konkursbeskyttelse. Det melder flere medier. Og mens E24 i helgen meldte at Narve Reiten i investeringsselskapet Ingerød Reiten har solgt helikopteret sitt, så fortsetter altså DNB å tvangsselge flere aksjer til sentrale personer i Wow-systemet. Henrik Padin er nå nede i 5,3 millioner aksjer. Han hadde jo litt tidligere år 9,9, så den aksjeposten er altså omtrent halvert. Fredag kveld kom det altså den foreløpig siste meldingen om tvangssalg av aksjer i det Wow prøver å hente inn minst 125 millioner kroner i ny egenkapital. Vi har fått litt makrotall fra Kina i dag også. Detaljhandelsomsetningen steg 2,1% i august på årsbasis. Det var ventet 2,5%. Industriproduksjonen steg 4,5%. Det var ventet på 4,8%. Og utenlandske direkteinvesteringer falt med hele 31,5% da i perioden i januar til og med august, målt mot samme periode i fjor. Hovedindeksen her hjemme endte jo fredag opp 0,9%, da ligget rundt nullpunktet i dag, men steg da solid forrige uke. Wall Street steg også solid forrige uke, får vi si, hadde sin beste uke så langt i år. Vi så at Nasdaq-børsen steg nesten 6%, S&P 500 opp da rundt 4% for uken, i det vi altså gjør oss klare til en rentebeslutning onsdag kveld. Ellers verdt å merke seg, Shelf Drilling og Shelf Drilling North Sea har inngått en fusjonsavtale. Fusjonsvederlaget representerer en premie da på 13% i forhold til markedsutvekslingsforholdet, basert på da sluttkursene i aksjene per 13. september, skriver nyhetsbyrået TDN, og de to aksjene stiger begge da på Oslo Børs i dag. Vi er tilbake med Trygve Hegnar rett etter dette. God mandag, Trygve. Hei. Du, vi skal komme til batterier og alt mulig renter og sånn, men du skriver jo stadig om kongehus også. Det var en ny arrestasjon i helgen og razzia på Skeikampen. Hvor lenge kan dette pågå, tror du, før kronprinsparet er nødt til å si noe? Annet enn ingen kommentar? Jeg vet ikke. De sier nå at de ikke vil kommentere enda. De kommer siden. Men det hyttebesøket som da Magnus Borg Høiby var på helgen, hvor han ble arrestert fredag kveld for øvrig, det er jo på en måte et tegn på at han gir blaffen i hva folk sier. Han er sammen med de vennene sine. Hvor mange er kriminelle? Ikke alle, det kan det jo ikke være, men kriminelle venner, folk som driver med rus og alt som er tilknyttet der, negativt, og det har han innrømmet i et brev og beklaget at han drevet med. Så jeg vet ikke hva som skjer, ja, men det ser ikke ut som da kronprinsessen Mette Marit eller kronprinsen gjør noe særlig, og heller ikke dronningen eller kongen, så man lar det skure og gå. Men det som er på en måte skremmende, da, det er at han er så frekk, at den periode hvor han burde ligge lavt, paddeflatt, burde ligge lavt, så går han da ut og liksom da fester på en hytte oppe i Gaustad, og der fant politiet da de ransaket etter at de kastet dem ut fra hytta, så fant de da både narkotika og våpen. Det er ikke veldig bra. Hvis jeg hadde vært denne unge lilleprinsen, som jeg kaller han, så hadde jeg ligget veldig flat. For ikke skade foreldrene, ja, og kongehuset og kongefamilien. Men altså, det er jo interessant sånn pressemessig også. Da, Se og Hør har jo vært ganske på i denne saken, får vi jo si. Sitter plutselig med opptak av politiet som har samtale med han, og forsvareren hans tur med søksmål mot Se og Hør. Ja, det er ganske frekt. Da. Det er jo litt pikant, da. Pikant og frekt, fordi at det er jo åpenbart at folk trodde det var andre som hadde tatt opp opptak av Marius. Så snakket med da spaner fra politiet, men det viser at det var Marius selv som hadde tatt opp det opptaket. Så det kommer fra han.
Og han sier at han ikke vet hvordan det har kommet ut til offentligheten, det vil si hvordan det har kommet frem til Se og Hør. Det vet ikke vi heller, men kan du tenke seg at det er Marius som har sendt det til Se og Hør? Det vet du aldri. Eller Marius har sendt det til noen av sine venner som er kriminelle, som da har gått til Se og Hør, og solgt det til Se og Hør. Det vet vi ingenting om. Så det har blitt masse spekulasjoner, fordi da Se og Hør klarte å få tak i det båndet og offentliggjøre det, og fortelle hvordan han har snakket med politispanere. Og det er selvfølgelig ikke til hans fordel. Nei. Så har vi fått en debatt om hvordan politiet behandler kongefamilien versus andre. Ja, hvordan det skal ende er jo helt umulig å si, fordi at det kommer sikkert noe mer. Se og Hør har sikkert flere bånd, og de har flere opptak, og de kan avsløre enda mer. Men det viktige, helt til slutt, det er at nå er det da fire saker mot da de tidligere kvinnekjærestene til Marius. Og det er fire saker som da vil gå parallelt, hvor man da på en måte har da vold mot egen ektefelle, liksom, eller samboer, eller hva det måtte være. Vold i nære relasjoner, og det er noen flere saker. I tillegg så sier politiet, og det skjønner jeg nesten kanskje er riktig, så har da Marius Borg Høyby sagt at han har truet igjen på livet, da. En dødstrussel mot noen. Det kan ikke være så dum at han har kommet med i virkeligheten. Kanskje han har spøkt, eller vært full, eller vært påvirket av narkotika. Men politiet sier at han da har på en måte kommet med en dødstrussel, og det tar de med i saken, så er det fire saker. Ja. Det er ikke bra. Vi får følge med videre, og en interessant pressemessig vinkling på det. Skal vi snakke litt om energipolitikk og næringspolitikk? Vi hadde jo tidligere næringsminister Jan Christian Vestre, nå helseminister her, og debatterte fabrikker. Du skriver om batterier i lederen din i dag også. Det blir ikke så mye av denne Hegnars batterifabrikk ennå, gjør det? Nei, det blir ikke så mye av. Du venter litt med den? Du må vente med min fabrikk, men det som er poenget her er jo det at altfor mange politikere og næringslivsfolk og andre har da trodd og sagt at når eller hvis oljen eller gassen blir borte fra Norge, inntektene forsvinner fra olje og gass, så skal vi ha noe nytt, og det nye skal være produksjon av batterier. Klart, det går fra liksom diesel og bensin til batterier, det høres ikke så helt ulogisk ut, men det er helt latterlig, fordi at vi har ingen spesielle fortrinn i Norge, men det er konkurransefortrinn. Vi har ingen fortrinn, og så har vi da kanskje noe kraft til produksjon med vannkraften vår, men altså, vi har ingenting. Hvis man ser utover verden, så er det bare Kina har kanskje da liksom 1000 batterifabrikker, og det finnes batterifabrikker i nesten alle land, og i Tyskland, i Sverige, og Sverige har også satt et veldig stort. De trodde det var enda mer naive enn Norge, og de har en kjempefabrikk som tappte 12 milliarder kroner i fjor. 12 milliarder på ett år. Og vi har en fabrikk nede i Arendal som kanskje har produsert for 3-4 milliarder kroner, det kostet å lage fabrikken. Og Freyr i Mo i Rana, den har investert 4 milliarder. Og de håpet at hvis de fikk 10 milliarder fra staten, så kunne de drive videre, men da de fikk ikke penger fra staten. Og så sa da president Biden i USA at hvis får ikke penger i Norge, skal de få penger av meg. Så flyttet de hele fabrikken, alle menneskene, alle som er, opp til USA. Ja, det er jo helt vanvittig. Og enda er det ikke et eneste menneske som har klart å fortelle hvorfor vi i Norge er så smarte, at vi kan da lage en sånn batteriproduksjon, som vi kan leve av resten av livet etter olje og gass. Det er ingen som har sagt det, ingen som tror på det heller. Nei, det er ingen som tror på det. Moral er jo plutselig ved med at Ukraina plutselig skal kjøpe disse batteriene på oljemessen ONS, men det er jo fortsatt mye intensjonsavtaler og... Det er bare tull fordi at Marius... Jeg går og venter på liksom, de holdfaste bestillingene på at vi skal ha batterier for X. Ja, men du får bare... Altså, uansett hvordan man gjør det i Norge, hvis man er veldig flink eller ikke så veldig flink, så vil batteriene koste halvparten eller mindre enn det i Kina. Og det er store produsentland med biler og hva det måtte være, enten det er traktorer eller biler de kjøper. De vil ha kjøpet der hvor det koster halvparten selvfølgelig, og kvaliteten synes jeg er mye bedre. Så at vi i Norge skal utvikle en batteriindustri, utvikle og lage liksom disse cellene eller de andre elementene som er der. Altså, vi skal klare det i krig med 22 000 forskere i Kina, det går bare ikke. Så det er et hyggelig forsøk, men vil ikke føre frem. Og jeg tror også at batteriproduksjonen var veldig enkelt, bare dyttet ut en eller annen legering eller sånt inn i en eller annen rør, så kom det ut batteri i den andre enden der. Kjempevanskelig. Avansert kjemisk industri. Ja, og de cellene man snakker om, det er det letteste. Det er liksom en sånn finmekanikk. Og den finmekanikken skal du da, liksom ha da, i storskala-dimensjon. For hvis du ikke har storskala, så blir ikke prisen lav nok, og det er ingen som kjøper det. Det var ikke lenge siden regjeringen og den nye næringsministeren kom med denne grønn finansieringspakke på 5 milliarder. Hvor de altså har skrevet av i tapsavsetninger i langt over milliarden allerede. 2 milliarder, 1,7 milliarder allerede. Det sto i pressemeldingen fra departementet at det var satt i tapsavsetninger fra dagen. Selvfølgelig alle sånne venture og tidlige fossinvesteringer må man jo regne med at det blir noe tap på, men likevel... Altså kom staten lovlig sent inn her når man på en måte så BMW har jo trukket seg fra Northvolt, vil ikke bestille der likevel, mener det tar for lang tid å få batteriene?
Altså, min bilfabrikk, eller batterifabrikk, ja, den kommer da, men da må vi ha mye mer statsstøtte, da må vi ha 10, 20, 30 milliarder i statsstøtte. Ja, ikke sant. Vi må klikke ordentlig til nå. Vi får snart statsbudsjettet, kommer jo nå i starten av oktober, det er vel 7. oktober. Vi... Ja, det er min bursdag. Rett etter høstferien, så er vi i gang med statsbudsjettet. Ja, da kommer statsbudsjettet 6. oktober, det er min bursdag, så kanskje jeg kan få 10 milliarder til min fabrikk. Kanskje. Kanskje. Vi får se. Apropos, nå så kommer det statsbudsjettet, som jeg synes var litt fascinerende, jeg skrev ut her, altså Sofie Marhaug i Rødt, som vi jo har hatt på besøk i studio her tidligere også. Hun spurte jo da, hva blir egentlig disse subsidiene på flytende havvind på Utsira nå, som jo alle går og venter på, fordi regjeringen sonderer dette her og lover å komme med noe i statsbudsjettet, men vi vet jo at High Tech Vision-selskapet Vårgrønn har sikret seg en kontraktspris da med myndighetene der borte på ca. 2,70 kroner per kilowattime for dette Greenvolt-prosjektet. Og så spurte da Marhaug, ja, ok, hvor mye støtte blir det da med to avhengige av hvor stor utbygging blir da? Så har hun fått et langt svar her fra Terje Aasland, som hun selv sa hun ble forbannet over til nettavisen her i dag, merker jeg. Men han sier jo ingenting om kostnader, annet enn at det skal komme et tak på støtten, litt som han har satt 23 milliarder på den bunnfaste havvindputsira, nei, på Sørlig Nordsjø 2. Er ikke taket 35 milliarder? Ja. Ja, vi får se. Han sier de skal komme tilbake til det statsbudsjettet. Ja. Men 2,70 kroner kilowattimen frister deg? Det er veldig dyrt. Det er veldig dyrt. Hvis man skal betale 2,70, så det er jo dyrt. Men hvis da de som skal produsere får det 2,70, så er det veldig bra. Ja, de er sikkert fornøyde. Ja, Greenwald var veldig fornøyd med å få 2,70 i Storbritannia. Det så jeg jo, mente at det var et passende nivå. Akkurat nå er jo strømprisen i Europa på 10-15 øre per kilowattimen. Nei, det går ikke. Vi gjør mye rart i dette landet fordi vi har for mye penger. Ja. Altså, vi har alt for gode, og vi lager muntre og oppsett og så. Og han der, ja, konsernsjefen i Freier, som jeg har snakket mye om, i Morana. Tom Einar Jensen. Ja. Han har en lønn på 7,5 millioner. Han har ikke noe å gjøre. Det er liksom en liten håndfull menneske som pusler rundt oppe der, lurer på hva han skal gjøre og lage såkalt pilotprosjekter. Han har 7,5 millioner. Hvorfor skal han ha det? De har produsert 50 battericeller, har de skrevet. Ja, ok. Det er ikke nok til en bil engang. Nei. 7,5 millioner tjener han, og det er jo helt vanvittig. Ygge Sten var jo sjef en periode og ble jo byttet ut. Han ble kastet til slutt etter et år, så kom da Jensen tilbake. Jensen var nemlig før. Så nå er Jensen da konsernsjef, og så er det en annen som er styreleder, men hvordan de kan begrunne det at man skal gi så en høy lønn til da, det er, de sammenligner seg da, kanskje med toppsjefer i USA eller andre steder, men det, altså, Mo i Rana er Mo i Rana, og Freyr er ingenting. Og foreløpig er det lite bygging, så vidt jeg har sett av papirene i hvert fall, fra, på tomten i Georgia som de har kjøpt. Ja, men det er minst 4 milliarder, sies det. Ja. Men for å få det i gang, så må de kanskje ha 10 milliarder til, så det, og det får de ikke. Aksjen har i hvert fall krøpet under dollaren, som jo er litt symbolsk borte på New York-børsen. Vi får se. Det blir en spennende høst, både i statsbudsjettet, om regjeringen faktisk har tenkt å klinke til med så mange milliarder at det blir noe vestavindutbygging med flytende havvind eller ikke. Vi får se. Vi får se på kostnadene og investeringsbeløpene. Det er i hvert fall 7. oktober. Det vi allerede får denne uken, Trygve, er jo flere rentebeslutninger. Norges Bank skal komme dagen, ja, ikke et døgn engang, 14 timer etter at Jerome Powell står på podiet, eller i hvert fall sender ut beslutningen før han går på podiet i Washington. Ja, altså, det blir vel et kutt i USA? Det er 14-15 land av sentralbanker som skal endre renten kanskje i løpet av en uke eller to. Ja. Det er mye. SEB kuttet forrige torsdag. Ja. Ja, og alle sier at USA skal senke da, et kvarting eller 0,5%. Det er mulig. Sverige har jo sier man også skal kutte kvarting, eller kanskje 0,5%, kanskje. Så det sklir nedover rundt omkring. Og det skyldes egentlig at prisene stiger mindre enn man trodde. Man liner planene sine, og når de stiger mindre, så går det bra. Liksom. Da trenger man ikke ha så høyt rentenivå for å dempe aktiviteten i økonomien. Det tror jeg er riktig. Men det går ikke så veldig fort. Altså, det kommer til å skje et eller annet her. Det er litt for mye uro, litt for mye krig, og litt for mye... Da skulle noen skyte... Trump igjen. Ja. I natt. Det skal ikke veldig mange sånne uheldige store hendelser i verden akkurat nå, for man har usikkerhet igjen. Og vi kan se på oljeprisene, det har kommet ned i 71 dollar per fat. Det var jo fascinerende å se bare fra ONS, og energimessen, vi får være litt snille da, olje- og energimessen i Stavanger, halvannen uke eller alvor, til Pareto-konferansen, vi så 8-tallet da, til å se godt ned på 7-tallet. Og nå er det 71, og det har jo vært 70 også, slik at jeg tror jeg sa det på to programmer siden, jeg sa at jeg er ikke veldig optimistisk når det gjelder oljeprisen, det er jeg ikke. Fordi det går for dårlig i Kina, og det er for mye tilbudsaktivt. Det er for mange. Tilbudssiden er for stor. Ja. Det går litt dårlig i Kina. Tilbudssiden er veldig stor. OPEC vil produsere mer, og det er oljemarkedet, og det er skip som skal frakte dem, og alt er ligget til rette. Da glir oljeprisen nedover, så det ser skummelt ut. Og
eksperter innen offshore og olje sier nå det at liksom offshore er skummelt. Prognosen tas ned, estimatene for inntjening går ned. Så det ser litt skummelt ut, hele olje- og offshore-sektoren ser litt skummelt ut fordi at oljeprisen blir lavere og lavere. Ja. Vi får se hva OPEC gjør, ikke minst på novembermøtet sitt, men altså Ida Wollenbach i Norges Bank da, det kom jo full rapport med ny rentebane og alt mulig på torsdag, så det, veldig mange kommer til å følge med hva de signaliserer av hvor renten skal. En ting er jo på dette møtet og kanskje desembermøtet, men altså, ikke minst neste år da, tror de jobber for å få dollaren ned mot 10 kroner blank, nå er den på 10,59, men euro på 11,79. Altså Marius, jeg vil bli kjempeoverrasket hvis Norges Bank da, hvis de nå senker renten, altså i Norge, den er 4,5%, de senker ikke den renten når det kommer med. Ikke på dette møtet, nei. Nei, det er 100% sikkert at de ikke senker den. Og så er spørsmålet da, liksom, hvordan går det i de andre landene, hvordan er liksom rentedifferansene, hvordan er de i mars og april, og kanskje blir det et rentekutt på kvarting eller en halv i mars og april neste år, men det er ganske lenge til. Ja. Så de som går rundt og tror at liksom renten skal liksom bedre seg, det får gjøre ganske raskt, det er helt feil. Og vi ser nå i markedet, så er det på en måte De som skal låne penger i bankene, de må betale 5-6%. Man kan få noen fastlånsrenter i bolig for 4-5, men det er rentenivået nå, og det var jo 1-2% før. Og jeg har ingen tro på at Norges Bank senker renten. Ikke nå, og jeg tror ikke de senker i mars eller det. Nei, for det går for bra i norsk økonomi fortsatt. Ja, det går veldig bra. Mm. Så BNP-veksten er der, og alle tjener penger, og børsen går oppover, og alle klapper. Forløpig i hvert fall. Så får vi se hvor mye... Da senker man ikke rentene. Får vi se hvor mye havvindindustrien klapper etter at statsbudsjettet kommer, da. Ja, ja. Det er en helt annen sak. Takk skal du ha, Trygve. Jeg tenkte bare på tappen og nevne at vi har da en flat børsedag med en oljepris som har krøpet litt oppover da, under løpet av dagen. 72-tallet har vi i hvert fall sett nå. Futures på Wall Street ligger svagt ned, særlig da på Nasdaq i forkant av åpningen der på ukens første børsdag. En veldig solid uke. Forrige uke får vi riktig nok nevne. Vi har noen av vinneren i dag, blant annet av Crayon, som stiger 14% på oppkjøpsrykter. Rex Silicon opp nesten 21% nå. Bare et par tre timer før altså ledelsen skal stille opp til en telefonkonferanse da, 17.00 om denne siste statusmeldingen for anlegget i Moses Lake i Washington State da, på vestkysten av USA. Rundt oss i Europa ellers, stort sett grønt i Norden i dag, litt svagt nedover i Europa får vi ta med også. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygves leder om kongehuset, om at nå skal jage med Marius anmelde også. Det blir mer om oppkjøpsryktene rundt Crayon. Du kan lese om planen om å gjøre Fredriksens riggselskap Northern Ocean til en utbyttemaskin. Og så blir det mer om hva som skjer med milliardene som er syltet ned i Aker Carbon Capture etter salget av mesteparten av virksomheten til det som i sin tid heter Schlumberger. Det er jo mange som vil ha ut utbytte fra Aker Carbon om dagen. Og det var vår sending på denne mandag 16. september. Tusen takk for at du så eller hørte på. Vi er tilbake igjen med Børsmorgen 08.55 i morgen. Da skal vi snakke om skatt på laks. Og der er det jo mange i næringen som nå håper at ting kan snu med litt nye takter fra Høyre. Og 14.30 så blir det økonominyheten, og da skal vi snakke mer om batteri med en som har jobbet lenge i den næringen. I mellomtiden så får du som alltid siste nytt på FA.no, inkludert av nyheter eventuelt fra REC-systemet. Mitt navn er Marius Olsen. Ha en riktig god mandag sammen. Vi ses.